Aller først så må jeg bare si gratulere med fylkeskulturprisen, Kari Stai. Tusen hjertelig takk. Hvordan føles dette da? Utrolig stort. Jeg har kanskje ikke helt tatt det innover meg 100% ennå. Det holder på å sklir inn. Jeg er kjempeglad og rørt og takknemlig for det, så klart. Vi kan jo si såpass om deg at det ikke den første prisen du har fått. Du har fått mange utmerkelser tidligere. Brageprisen for eksempel. Ja, den fikk jeg i 2012. Og kritikerprisen for samme bok. Det var den Jakob og Neikop, Tyven slår tilbake. Jakob og Neikop, ja. Det er hovedpersonene i en av dine bokserier. Jakob sier alltid ja, og Neikop sier alltid nei. Men hvordan ble disse to figurene til? Ja, sier det. De har nok ligget langt inn over lengre tid, men sånn, det var en idé om navnene på dem som på en måte var ideen til bøkene om dem. Så det var først en verbal idé da. Men, det var en togkonduktør som het Jakob. Så enkelt er det at jeg tok toget fra Trondheim til Oslo. Tar lang tid, rekke og kjede seg. Husker på at det sto Jakob på skiltet til konduktøren. Og så tror jeg at det bare surra i hodet på meg det navnet uten at det var noe... Ja, jeg tenkte nok fort at Jakob bestod av ja og kopp. Og tenkte ganske fort at da må det jo kanskje gå ned et Neikop. Og så begynte jeg å skisse og skribbe ned tanker om det. Ja, og så jobbet jeg i et illustratørkollektiv på den tiden i Oslo som heter Patron. Og der var det veldig mange andre som jobbet med billedbøker og barnebøker. Så ble jeg litt sånn inspirert av å prøve å gjøre noe med den ideen da. Og så utviklet det seg noe, to figurer og det første manuset da, i 2008 kom det. Jakob og Neikop, de har jo støtt på veldig mange forskjellige problemstillinger gjennom bøkene dine. Men er det noe sånn overordnet du ønsker å fortelle ved hjelp av disse to? Ja, jeg tror det. Det begynner jeg å kanskje se litt sånn klarere nå etter å lage fire bøker om dem faktisk. Jeg synes selv noen ganger at det er veldig vanskelig å vite hva som er rett og gærlig. Altså, det er jo egentlig et spørsmål om hva er riktig, hva er ikke riktig. Og det er det jo egentlig vanskelig å være så sikker på noen gang. Så det er jo den der... Sånn sett, så det var ikke plan at det skulle bli en komisk bok, men det blir jo litt komisk når du har det svart-hvite. Altså, for mellom ja og nei har du jo utrolig mange nyanser. Men noen ganger må du bare bestemme deg for ja eller nei, uansett. Så det der synes jeg nok, det engasjerer meg nok. Fordi at det blir så veldig bastant da. Ja og nei er ganske bastant. Og det kan noen ganger være ganske vanskelig, spør du meg. Jeg prøver å lære av begge to da. Når du spør om det er et overordnet budskap her, så er det nok litt det at jeg ønsker egentlig å si at ja og nei er like viktig. For det er jo veldig lett å like ja er best. Men som yin og yang da, som jeg også ser at dette er veldig i slekt med, så er jeg ganske sikker på at vi trenger både Jakob og Neikop like mye da. Så jeg håper også da når jeg møter ungene at i den grad du kan føle deg litt mer i slekt med den ene eller den andre, så trøster jeg dem for så vidt om at jeg tror at de har begge i seg. Men vi har kanskje en tendens da, i en av retningene til dem. Men jeg prøver på en måte å både normalisere og si at vi skal respektere all mennesketype på en måte. Og så er det jo som sagt forskjellige utfordringer de støter på i den boka som du har kommet ut med nå, som heter Naboen. Ja. Der er det mange som tolker dette med fremmedfrykt inn i handlingen. Ja, det er det visst. Hva tenker du om det da? Er dette et innlegg i en debatt? Det har kanskje blitt det litt, men det var ikke det som var hovedplan, for å si det sånn, i starten. Det var like mye det... Altså, jeg prøver nok i alle bøkene mine å snakke ganske generelt, tror jeg.
Så her ikke et innlegg i debatten om, om Norge og flyktninger i det hele tatt. Men samtidig ser jeg at det kan godt fungere som det, så det er greit det også. Men det er like mye det å ta opp hvordan vi forholder oss til det nye som kommer tett på oss. Om det er flyktninger eller om det er en ny nabo fra en annen plass i Norge for den del, men også det når jeg leser den for ungene, så kan vi også ta det inn i det å få en ny person i klassen. Hvordan tar vi imot en ny elev? Hvordan tar vi imot en ny nabo? Så det det vi ofte får ut av det når vi snakker i lag om den, jeg og ungene. Hvordan i møte kommer vi? Det nye som kommer tett på oss. Der jo da Neikop skeptisk, og Jakob veldig, veldig åpen. Mopp og Mikko, det to andre figurer i en annen bokserie du har laget. Hvem og hva det vi møter her? Ja, Mopp og Mikko er to typer som som drar på jakt i de fire bøkene da, om de forskjellige. I den som, der de elsker dyr, der får de på dyrejakt. Litt inspirert av den der leiken med mitt skip er lastet med. Så det egentlig en sånn hamstringsglede inn her. Mopp er jenta, og hun er praktikeren. Den som har litt sånn handlingsevne da. Mens Mikko er gutten, og han er den lidenskapelige, som har en elsk til ting. Han annonserer i starten av boka at han elsker dyr, og så sier da Mopp at kom, så fer vi på dyrejakt. Og så setter de i gang og leter etter dyr og samler opp så mange de finner. De er lagt inn bare sånn litt på slutten av hvert oppslag, da, sånn at ungene skal gjette hvordan dyr her er. I litt sånn uvante kategorier, kanskje. Stripete dyr og lange dyr. Ikke pattedyr og sånt. Lange dyr og gule dyr og sånt. Og så blir det da fullt til slutt. De opplever å få full pott da, i hver bok med det de er på jakt etter. Og så spør vi leseren til slutt hvilke dyr de ville hatt med hvis de fikk bestemme. Da. Men det er egentlig det er veldig bevisst at jeg har gutten som den lidenskapelige som annonserer det han liker. Mens Veita da er den som sier kom igjen, så stikker vi på tur. Det har faktisk litt sånn utspring i at det var en unge en gang som påstod at damer ikke kunne kjøre buss, eller fly, eller båt, eller tog. Så tenkte jeg, jo så klart må vi få inn det med morsmelka. At det er hun som leder an å kjøre kjøretøyet. De har et forskjellig kjøretøy i hver bok. Et nytt kjøretøy i hver bok, som passer til det temaet da. Du er veldig glad i farger. Dine illustrasjoner er full av klare farger. Ja, de er det, men det er veldig få farger. For jeg synes farger er veldig vanskelig. Jeg synes det er veldig, veldig vanskelig med farger. Jeg føler meg nok mer trygg på form og strek enn jeg gjør med farge. Da. Så når jeg først finner en farge, så kjører jeg store plater. Men jeg har ikke... Det er ganske få farger i bøkene mine, men de er veldig store og klare. Det er de kanskje. Og de er ofte verdt med en litt symbolsk grunn. Når du leser for barn, kan du fortelle om noen av reaksjonene du har fått på for eksempel Jakob og Neikop? Har du noen sånn best of reaksjoner? Jeg har lest den første Jakob og Neikop-boka sikkert til mange tusen barn. Men det er bare én gutt som har reagert på at inni krokodilla, hvordan skal den lampa liksom virke der? Det er ikke noe stikkontakt i krokodilla. Jeg ble så glad når det var en som reagerte på det, for det var klart jeg tenkte jo på det når jeg laget boka, men så tenker jeg at det er et så absurd univers, og du kjøper det. Det kan være en strøm- eller en batteribasert lamp. En annen ting er at jeg skriver på nynorsk, men det er det. Det har jeg nesten ikke hørt noen reaksjoner på hos ungene. De er språklig åpne og fordomsfri og nøytral på noen vis.
Lærerne derimot veldig opptatt av at jeg skriver på nynorsk. Ok, så det, det de voksne som kommer og kommenterer det? Ja, de mer sånn opptatt av hvorfor jeg gjør det, og det, det jo det noe morsmålet mitt, så det veldig naturlig for meg å bruke nynorsk. Hvordan var det du fant ut at du ville skrive for barn og ikke for voksne? Vet du, det ble bare sånn, og jeg ble litt glad en gang jeg så at målgruppa til Jakob og Neikop var 3-100 år. Det kanskje litt sånn flåsått på noe vis, men ikke egentlig. For altså, eller hvis at jeg har oppnådd å skrive bøker som kan fungere godt for voksne og barn, og er litt sånn alders, eller alle alder litteratur, som vi kaller det, så er jeg jo veldig glad. Så det, jeg tenker ikke så mye. Altså for eksempel det var en som spurte hvor gammel er Jakob og Neikop, og da fikk jeg kjempeproblem med å svare. De kjører jo bil, men de er ikke. Jeg hørte at faren til Albert Aaberg, han er over 37 år i bøkene. Så jeg lurer på om de mer rundt den alderen der. Cirka 37. Men det er ikke så viktig, de er bare typer. De er mer typer enn de er sin alder, da. Ja, det er ikke så viktig, men jeg håper det kan være bøker som kan fem stør, da. Jeg kan jo selv lese ungdomsbøker med stor glede, og ja, og unger leser jo ofte bøker som er over sitt nivå, kanskje. Ja. Men jeg har også lyst til å prøve meg videre nå. Jeg har noen skisser på gang til ungdomsbøker, om det har ikke løsnet helt ennå, men kanskje det blir en gang. Og så er det sånn med de bøkene dine, at du har solgt i 10.000-vis av eksemplarer, og figurene dine har til og med fått leve videre på teaterscene, på TV. Hvordan oppleves det? Det er kjempestas. Jeg er veldig dypt takknemlig for det, egentlig. Det er Martine Grande som har gjort den animasjonen som NRK Super kjøpte opp, og det var kjempeartig. Og teater, som du sier, det var jo på Nord-Trøndelag Teater for en par-tre år siden, men det blir jo da på Det Norske Teatret nå over jul. Så er det Per Ottar Haga som har regi på et Jakob og Neikop teater, så det er jo kjempeartig. Det er spennende, for du må på en måte gi fra deg det. Det er sunt. Og det er artig at det kan bli noe mer, da. At de små bøkene her kan bli til noe større, det er jeg veldig glad for. Det kan jo nå ut til flere, og kan komme litt bredere ut på noe vis. Og nei, jeg er bare glad, jeg. Hva jobber du med akkurat nå, da? Akkurat nå er jeg litt sånn i roteland. Jeg har 3-4 prosjekt på gang, men de er såpass tidlig enda alle ihop at det er litt vanskelig å si. Men jeg har ting på gang for neste år også, så det blir nok en barnebok til neste høst. Jeg vet ikke om jeg... Titelen har ikke landet enda, men det er litt mer språkrikt, eller... Det er litt mer tekst i den boka, og jeg kan kanskje røpe at den nye 200-lappen blir sentral i den boka. Vi får nye sedler nå i Norge, så den torskeseddelen vil bli med på noe vis. Og du får jo en liten bunke med sedler nå av fylkeskommunen. Hvordan skal du feire kulturprisen? Oi, jeg har faktisk ikke bestemt meg helt, men det må bli kake, og det må bli med barn. Og det må bli noe god mat. Og med noen gode venner. Ja. Så det gleder jeg meg til. Takk for praten, Kari. Takk i like måte.